I denne oppgaven skal vi se på gjella hos fisk. Arbeidsoppgaven består i å gjenkjenne og beskrive gjellevevets oppbygging, funksjonell organisering og bli bevisst på ulikhetene mellom bruskfisk og beinfisk. Når det gjelder ytre morfologi, så ser vi at beinfisken har et gjellelokk som beskytter gjellebuene, mens det ytre gjellelokket er fraværende hos hai, men er da erstattet av gjellespalter med en ytre klaff. For å se dette må vi over i stereolupa. Her har vi lagt et tverrsnitt av gjellebuen hos svart H for å vise hvordan gjellebuen har et interbranchialt septum som går helt ut til huden. Vi har en gjelleklaff og hvordan primærlamellene sitter på hver side av septumet. Og hver primærlamell sitter det altså da tett i tett med sekundære lameller på tvers. Dette er en utsnitt av en gjellebue fra en torsk, en beinfisk. Og her ser vi at den interbranchiale septumet er borte. Primærlamellen sitter direkte på gjellebuen. Primærlamellene sitter direkte på gjellebuen. Her ser vi på gjellebuen i tverrsnitt. Vi ser selve gjellebuen som er i bein. Og fra denne gjellebuen så stråler da primærlamellen ut. Og i hver primærlabell så sitter det en gjellestråle som er bein og som gir stivhet til primærlamellen. På tvers av primærlamellene sitter sekundærlamellene. Sekundærlamellene sitter på tvers av primærlamellen. Tett i tett. Og blodgjennomstrømningen er slik at blodet passerer over sekundærlamellen i motsatt retning av vannstrømmen. På den måten oppnår vi en motstrømseffekt.